Ja, Nikolai Sabel, du har laget en reguleringsplan som du har levert til kommunen. Og hva ønsker du å oppnå med denne reguleringsplanen, og hvorfor har du laget den? Nei, altså jeg ønsker at den skal bli godkjent da først, altså får vi ta det derfor alt jeg får si. Men, nei, bare kjør det der. Ja. Nei, jo, ønsker at den skal bli godkjent i første gang, og så får vi ta det derfra, men for historien er jo det at vi, altså Jenny, kona mi, som er jo herfra, vokst opp på, ja, rett utenfor vinduet her. Så da vi fant ut at vi hadde lyst til å flytte oppover, så visste vi at vi hadde lyst til å bo nært familie og sånne ting. Da ønsket vi å bygge på tomta ved siden av, men den måtte reguleres og sånt. Så det var jo egentlig at den jobben måtte gjøres. Og så kunne vi ikke bare regulere den lille biten, så da måtte vi jo ta hele området. Og det har jo heldigvis da Kristen Are, som er grunneier, sagt ja til og vært med på lag på. Så da blir det boligtomt til flere, da. Så det blir ikke bare et hus til oss, men forhåpentligvis et lite nabolag. Da. Hva er spesielt med den reguleringsplanen som du har laget? Det som er spesielt? Ja. Jeg kan ikke si det sånn høyt, for at nå er den jo ute på høring, så da kommer jo mange til å klage på det. Men nei, det som kanskje er spesielt er vel... Den er liksom todelt, så på den tomta som vi da egentlig kjøper ut, der... Er det en litt større tomt enn det som kanskje er vanlig for en boligtomt her, men vi åpner opp for flere hus på den tomta for å lage et boligtun. Og det er jo bare fordi at det er i tilknytning til her hvor familien vår bor i utgangspunktet. Så vi ønsker på en måte å videreutvikle det som en sånn familietun, også inn i fremtiden. Og så er det, for de øvrige tomtene, så er de kanskje litt mindre enn, altså det er fortsatt innenfor sånn. Kommuneplanens altså KPA da, som det heter, men vi ønsker kanskje at folk skal bo litt tettere i tun og ha flere grøntarealer og lekeplass rett utenfor døra og sånne type ting. Nå har jo kommunen et boligfelt like ved rådhuset og det viser seg at det er vanskelig å få folk til å bygge og bo der. Hvordan skal du klare å få folk i ditt boligfelt? Jeg skal jo først og fremst bygge mitt eget hus, og så får folk gjøre litt som de vil, men riktig nok. Men ja, altså, vi beliggenhet har jo en ting å si, tror vi, da, at det er jo det er en veldig flott plass der ute. Og nå vet jeg da at det er byggeaktivitet på Olderslett også, så forhåpentligvis så vil jo det kanskje tas opp, og jo flere som flytter til, jo triveligere blir det jo for andre også å komme dit, da. Men ja, jeg tror jo at beliggenhet og litt sånn kanskje hvordan ting er utført, tror jeg har noe å si da, at Olderslett da, nå blir jo det min sånn personlige venn, brannfakkel nummer én, holdt jeg på å si, men jeg synes jo at det er litt trist at man har fjernet så mye vegetasjon her nede, for eksempel, ikke sant? Vi ønsker å bo her fordi at det er skog og natur, og nå ligger for øvrig liksom, det som er en av skog og natur, ligger jo for så vidt dumpa borti høgget her, ikke sant? Så sånn sett da, bygger man her, så får man jo dobbelt opp. Man får jo skogen og naturen fra det som ligger her, men også det som var på Olderslettet. Så det er to for en, kan man nesten si. Det er jo også sånn at å bygge på landet og bygge i byen, det koster omtrent like mye. Men når bygget står der ferdig, så er det huset i Tromsø eller en annen by mye mer verdt enn på landet. Ja. Hva betyr det for folk som skal ha lyst til å bo på landet? Ja, økonomisk så er det jo en side av det. For min del så er det sånn, vi flytter jo ikke hit av økonomisk vinning nødvendigvis, ikke sant? Så personlig så er jeg ofte opptatt av å snakke om det med at det finnes flere former for verdi da, så du har liksom, du har pengeverdien, det er jo en ting, ikke sant, men så har du jo sosialverdi og økologisk verdi, ikke sant, det du får her, som du kanskje ikke får i Tromsø, ikke sant, det er jo det at det her,
Her kan du leve et helt annet type liv da. Så investeringsmessig så er det en utfordring, og særlig da dersom du på en måte har lyst til å teste å bo her og må bygge et hus for å teste det, så kan jeg skjønne at økonomisk at det er en litt sånn stor bøy. Men for vår del så på en måte er ikke det et sånt regnestykke. Egentlig. Og så er det en annen ting som er sånn, burde trekkes fram, og det er at på bygda her så er det jo også en større mulighet for å gjøre ting selv. Og det, dersom man på en måte har den interessen og har lyst til å lære seg de ferdighetene, så er det, ligger også forholdene til rette her for å leve et annet type liv enn det du får i byen da, ikke sant? Det er appellerende. Ja. Alle ordførere som uttaler seg jobber for å få arbeidsplasser og flere folk til sin kommune. Ja. I Storfjord så er vi sånn cirka 2000 eller litt mindre. Bør vi bli mange flere, eller er det bra sånn som det, synes du? Jeg synes vi må ha... Ja. Jeg synes det er vanskelig og litt kunst å sette tall på hvor mange vi burde bli. Så jeg tror alle sammen må ha en sånn realistisk og sunn utvikling. Det er mye viktigere at vi på en måte har en god balanse mellom unge, voksne og eldre. At den miksen er sunn, det tror jeg er det viktigste, egentlig. Også, men så må vi jo kunne opprettholde gode tilbud, at det skal være en god plass å bo. Da. Når det kommer til sånn tilflytning, så er jo jeg litt sånn at... Vi gjerne har flere folk hit, for all del, men det viktigste er kanskje å det som allerede er her, og de som allerede er her. Og så tror jeg det er også styrken for å kanskje få gjøre det appellerende for andre å komme hit også, på sikt. Ja, det andre ordfører og andre politikere jobber for, det er å skape nye arbeidsplasser. Hva kan vi og bør vi holde på med i Storfjord? Sånn som du ser det. Jeg synes jo at det er alltid vanskelig å svare på, for det blir så utrolig politisk, ikke sant, hva man ønsker. Men nå uttaler jeg meg som privatperson. Og, for det første så er det jo, det vet vi også fra altså, offentlige utredninger og sånne type ting, ikke sant, sånn Nordmann-utvalget som leverte denne, det handler om Norge, ikke sant, som kanskje er den NOU-en jeg på en måte har lest flest ganger og liksom trykket mest til mitt bryst, så handler det om at det å etablere arbeidsplasser, altså, vi har vel sånn cirka 365 kommuner i Norge siste sjekka, og alle sammen på en måte planlegger egentlig for vekst. Og da er det veldig åpenbart det at da vil noen av de tape. Og så kan man på en måte gå i seg selv, oss i Storfjord, vi kan da stille spørsmål, kommer vi til å vinne mot Tromsø og disse større på en måte bykommunene og sånt nå? Jeg tror ikke, det er ikke det jeg hadde satt pengene mine på da. Og det betyr at vi må da tenke litt annerledes, da, ikke sant? Hva er det vi kan tilby? Og det vi vet fra forskningen er jo det at liksom, arbeidsplasser skaper ikke tilflytning. Ikke sant? Får man en stor industriarbeidsplass nede på flata her bak meg, så betyr ikke det. Ja, det er kanskje noen lokale her som på en måte som får seg jobb, men det man ser stort sett, det er det at det kommer til å være folk fra Tromsø, eller Balsfjord, eller videre nordover, eller kanskje til og med da tilreisende arbeidere som kommer til å jobbe der, ikke sant? Og det vil si at de også skatter i sin hjemkommune, ikke sant? Så vi i Storfjord, med mindre vi har noe, kanskje noe eiendomsskatt og selskapsskatt, dersom de registrerer seg her, ja, det får vi kanskje inntekter på, men ellers så blir vi jo egentlig bare en lekeplass for det andre. Jeg har mye mer tro på at tiltakene er liksom, hvordan er det der, burde ligge på en måte, hva er det som gjør at det er godt å bo her, ikke sant? Gode tjenestetilbud er jo en ting, men også på en måte er det mulig å på en måte spille på andre verdier da, ikke sant? Som for eksempel at nærhet til natur, du kan ha mer fritid for eksempel, det veier jo tungt for noen, et helt annet type familieliv, og så videre da, ikke sant? Og
Da det jo også sånn at det vi også vet fra forskningen det at tilflytning, altså når det kommer flere mennesker, så kommer det også arbeidsplasser. Mm. Ja, det så jeg tror at det, og det fordel med det om, la oss si at Storfjord kommune da, hadde sagt at vi skal bli liksom Norges beste pendlerkommune, ikke sant? Så det noe helt, det det helt andre type tiltak da, som skal til, til for å gjøre det, som muligens også mye billigere å legge til rette for. Hva slags fordeler har Storfjord kommune hvis vi sammenligner med andre kommuner og tilby befolkningen? Ja, man blir jo partiest da, siden man bor her og sånt, da, men ikke sant? Nærheten til fjord og fjell og naturen blir jo veldig, blir veldig sentral. Da. Og så det jo, nå er jeg fra Oslo, og en ting som har overrasket meg etter at jeg flyttet på bygda jo egentlig at det kortere avstander til alt her enn det i Oslo. Så det liksom sånn, jeg har kortere vei til fjorden, jeg har kortere vei til fjellet, det greit. Men jeg har også kortere vei til lege, til tannlege, til, til skole, butikk, alle de tingene der jeg faktisk mye nærere på. Da. Men også da kortere vei til, til folk og venner i bygda, da, som gjør også at man ser de faktisk ganske mye oftere. Da. Mm. Og det så, men det blir jo min sånn personlig, sånn, det var en overraskelse til. Og så kan man, når man zoomer litt ut, så kan man jo si at Storfjord, tenker jeg, har mange fordeler også med med beliggenheten i forhold til at man ligger strategisk plassert i forhold til det kort vei inn til byen, ikke sant? Og så det da kort vei inn til Finland, og så det, ja, så det, jeg tenker at det kan man også se på som en fordel, da. Ja, nå du jo blitt politiker siden du kom hit og står på valgliste til høsten. Ja, jeg kan bli politiker enda, da. Det jo, men jeg står på liste. Hva kan vi bli bedre på i Storfjord? Oi. jeg skulle jo kanskje ønske å si det, Storfjord, men det kanskje min sånn opplevelse generelt etter å ha kommet nordover og bli litt glad i folk og kultur nordpå. Da. Det jo at jeg skulle ønske at man på en måte var litt mer mest stolt av. Jeg synes at man ser veldig mye sørover etter løsninger og ting og tang og i utviklingen. At på en måte, ja, men vi skal ha jeg tror ikke man veldig bevisst da, men når man ser på en måte sånn, den utviklingen man ønsker seg da, så peker man gjerne på en utvikling et annet sted. Og personlig så det en utvikling som jeg flyttet vekk ifra. Fordi at jeg mener at den ikke nødvendigvis er god og noe på en måte, det ikke noe man skal bygge en modell rundt, da, ikke sant? Enten det liksom avfallssystemer eller avløp eller hva det enn måtte være, ikke sant? Så jeg tror at man har veldig mye å hente på og prøve å egentlig se hva man har gående her i kulturen hvor man da. Det en ting som jeg synes man er dritgod på her, så det jo egentlig faktisk liksom, sirkulær økonomi og de tingene som på en måte har litt sånn fancy uttrykk oppe i dagen. Da. Og her oppe så opplever jeg at folk er mye flinkere til å på en måte ta vare på ressursene sine i form av sørpå, så kan du jo bygge et hus bare på liksom sånn, bare på å gå på Finn. Mens her så det sånn jeg spurte noen her om jeg kunne få noen sånne der tak, gjennomrustet takblikk plater på en måte. Jeg skulle ha 50 kroner for det. Liksom det er sånn, for meg så det liksom en sånn, det en styrke da, ikke sant? Fordi at man på en måte vet at dette har en verdi, ikke sant? Og dette kan jeg gjøre noe med, og dette kan jeg fikse, ikke sant? Eller sette i stand. Og det tror jeg en sånn styrke. Så man må liksom bygge ting på noe man allerede er gode på, da. Og der ser jeg mange ting i kulturen her som på en måte sånn, jeg tror det mye mer veien fram for Storfjord, ikke det å trakte etter noe man har et annet sted, da. Og det jo litt sånn, tilbake til det med arbeidsplasser som vi snakket om, så det, kan du ta liksom den, jeg stiller ofte spørsmål, liksom, hva den moderne fiskarbonden, da, ikke sant? Og det kan det gjerne være liksom fortsatt at det er fiskaboden, ikke sant? At det er potet og fisk, sånn som Kåre for øvrig driver med
Og det trenger vi mer av, men det kan også være på en måte egg og konsulent, da. Ikke sant? Det kan være mange andre ting, da. Men den kombinasjonen, det tror jeg noe som kan styrkes, mer at man skal gå bort ifra det. Ragnar Nilsen, han eller kanskje var professor ved Universitetet i Tromsø, han sa at Storfjord sin styrke er mange sysleri. Ja. Er du enig i det? Ja, det er jeg helt enig. Det er kanskje sånn, i livet her oppe, så tror jeg kanskje det er det som jeg synes er mest sånn appellerende. Da. Det er jo det at jeg har alltid ansett meg selv som en potet. Da. Jeg kan litt av veldig mange ting. Jeg ikke sånn dritgod på en ting, men jeg kan litt av hvert. Og da passer det liksom at det er... Ja, jeg liker å si at jeg sånn sett er en potet, og da er det... Nord-Norge er liksom potetens rike, da. Så da passer det godt å være her. Da. Det synes jeg man skal styrke inn i fremtiden mye mer. Da. At folk her kan så utrolig mange ting. Fortsett med det, liksom, og bygge videre på det. Ikke prøve å bli spesialist på et eller annet som man kanskje ikke egentlig trenger.